kjellerdelen som til stede om klubben i mitt hjerte. I en arbeidergate skulle historien starte i juli i 1913. Oslos høstkant ble spilt for press og fant. Klubben var for alle. Og Sota var stedet der de prata i glede om kampa som Enga spilte. Det betydde så mye for folka der øst. De elska vår Enga. Det knytta dem sammen i livslange bånd. Klubben for alle. Og Bislett var ramma der de tusener var samla når gutta var i leikegrinda. Og på 80-tallet kom pokala til ballen. Bohema vant i 65. Det betydde så mye for folka her øst. Vi elsker vår Enga. Det knytter dem sammen i livslange bånd. Et lag i Norge. Det historia om vår Enga. Den vi som står. Glory!